Her er løsningen på de oppgavene. På A har vi at 2x pluss 3 er lik 5. Og da har vi x'ene på en side. Vi har dem på venstre side. Og det som er bort er 3, pluss 3 der. For å få bort pluss 3 så tar man minus 3 på begge sider. 2x pluss 3 minus 3 blir bare 2x. 5 minus 3 blir 2. Da har vi et tall foran x. X'ene er ordnet på den ene siden, og tallene på den andre. Og da skal vi dele på tallet foran x for å finne løsningen. Så vi deler på tallet 2. 2x delt på 2 blir bare x. Og 2 delt på 2 blir 1. Så det er da løsningen her. Nå visker litt grann. Sånn. Og så er det prøve på svaret. Det kan jeg sette opp her borte. Da er det VS her, og så HS på andre siden. HS er jo grei, for der står det 5. Vi trenger ikke å regne mer på den. VS, der står det 2x pluss 3. Og x skulle være like 1, så vi får 2 ganger 1 pluss 3. Som blir 2 pluss 3, som blir 5. Så da har vi at VS er lik HS. Prøven viser. At svaret, eller løsningen, er riktig. Så det var da oppgave A. Så er vi over på oppgave B. Der stod det 3x minus 2 er lik x pluss 4. Her har vi x'er på begge sider, så det vi må finne ut, hvor er det flest x'er? Og det er jo flest x'er på... Oi, sånn. Jeg er litt plaget med lyset her. Det er flest x'er på venstre side, sånn at det er den x'en som står på høyre side som går bort. Når det bare står x, så betyr det pluss x. Og for å få bort pluss x, så må man ta minus x på begge sider. 3x minus x, det blir 2x. Så står det minus 2. Pluss x minus x, det forsvinner. Pluss 4, det er jo det samme som 4, så jeg skriver bare 4 her. Og da har vi igjen minus 2 på venstre sida, som må bort. Og for å få bort minus 2, så må man ta pluss 2 på begge sider. Så vi får 2x minus 2, pluss 2. Det blir bare 2x. 4 pluss 2, det blir 6. Og da har vi et tall foran x, og så har vi et tall på andre siden. Så da deler vi på begge sider på tallet foran x, som er 2. 2x delt på 2 blir x. Og 6 delt på 2 blir 3. Så det er da løsningen her. Lag en ny prøve. VS, HS. På venstre side stod det 3x minus 2, og på høyre side stod det x pluss 4. Det blir da 3 ganger 3 minus 2. Her blir det 3 pluss 4. 3 ganger 3 blir 9 minus 2. 9 minus 2 blir 7. 3 pluss 4 blir 7. Og her ser vi også at VS er lik HS, så prøven viser at løsningen er riktig. Så. Det er litt... ja, vi fikk akkurat plass her. Da går vi på... Ja, da har vi kommet til oppgave C. 5x pluss 7 er lik 12x. Minus 14. Det vi ser etter bestandig når vi har x'er på begge sider, det er hvilken side er det flest x'er på. Vi har flest x'er på høyre side her, og det betyr at vi må få bort de x'ene som er på venstre side. Og for å få bort 5x, så må vi ta minus 5x, fordi denne 5x'en der, den er jo pluss. Så vi må ta minus 5x på begge sider.
Da forsvinner den her, og vi står igjen med pluss 7. Da trenger vi ikke å skrive pluss foran 7-tallet, vi skriver bare 7. 7 er lik, og så får vi da 12x minus 5x, og da blir det bare 7x igjen. Og så har vi minus 14 igjen på høyre siden. En minus 14 kan ikke få lov å bli der, så det må bort, fordi tallene skal over på venstre siden. Så vi må ta pluss 14 på hver side for å få bort minus 14. 7 pluss 14 blir 21. Da har vi 7x igjen på høyre siden. Og minus 14 pluss 14, det blir jo ingenting som helst, det trenger vi ikke å tenke på lenger. Nå ser du at x-ene står på høyre siden og tallene står på venstre siden, så da pleier jeg i hvert fall å snu ligningen. Det der er det tegnet jeg bruker for å vise at det snur ligningen. Så nå skal det da stå 7x er lik 21. Og da har jeg et tall foran x, og så har jeg et tall på andre siden. Og da deler jeg på 7 på begge sider for å finne ut hva x er. 7x delt på 7 blir bare x. Og 21 delt på 7 blir 3. Så det er da løsningen på den oppgaven der. Ok, så skal vi sette prøve på svaret. Jeg må flytte litt på lyset igjen. Jeg er plaget fryktelig med lyskildene her, så får bare prøve å følge med. Det er ikke noe annet jeg kan si. Jeg skriver bare VS og HS her. Sånn, veldig kort prøve. Og da stod det 5x pluss 7 på venstre side, og så stod det 12x minus 14 på høyre side. 5 ganger 3 pluss 7, og så får vi 12 ganger 3 minus 14. Litt store tall der på den siden av ligningen. 3 ganger 5 blir 15 pluss 7. 12 ganger 3. Kanskje må du bruke kalkulator for å finne svaret, men jeg klarer å regne ut på at det blir 36. 36 minus 14. Her får vi 15 pluss 7. Kanskje litt store tall det også, men du får svaret 22 der. Og 36 minus 14 blir også 22. Da ser vi at VS er lik HS, og at prøven viser at løsningen er riktig. Altså her. Hvis du ikke får samme svar på høyre og venstre side, så betyr det at løsningen er sannsynligvis er feil. Jeg skal ikke si at den er feil, men sannsynligvis er den det. Vi går da over på oppgave D. 2x pluss 5 er lik 5x minus 1. Ser vi at vi har flest x'er på høyre siden, så vi må ha bort x'ene fra venstre side. Der står det 2x eller pluss 2x, så vi må ta minus 2x på begge sider. Da forsvinner 2x. Pluss 5 er det samme som 5. 5x minus 2x er 3x minus 1. Så må minus 1 bort. Og da må vi ta pluss 1 på begge sider. 5 pluss 1 blir 6. 6 er lik 3x. Minus 1 pluss 1 blir jo ingenting. Da snur vi ligningen igjen. Da får vi at 3x er lik 6. Og da deler vi på begge sider på tallet foran x. Så får vi 3x delt på 3, det blir x. Og 6 delt på 3 blir oss, det blir 2. Så det er da løsningen her. Prøv igjen, VS HS. Kanskje litt dårlig plass der. Du kan gjerne sette under hverandre hvis du synes det er greiere. 2x pluss 5 stod det på venstre siden, og så stod det 5x minus 1 på høyre siden. 2 ganger 2 pluss 5 får vi der. 5 ganger 2 pluss minus 1 får vi der. 2 ganger 2 blir 4. 4 pluss 5. 5 ganger 2 er 10. Minus 1. 4 pluss 5 blir 9. Og vi får 9 på begge sider.
Og da får vi igjen at skal viske litt her, så vi sparer litt plass, ikke det at det gjør noen ting, men for å få det på linje med det andre, så får vi at prøven viser at VS er lik KS, så svarer, eller løsningen er riktig. Gå gjerne gjennom det her på nytt for å se over det, sånn at du forsikrer deg om at du jobber på den måten som jeg ønsker du skal gjøre med sånne ligninger. Takk for oppmerksomheten.